Velkommen tilbake til Kanskje jeg gjennomfører. Gjennomfører jeg Spelunky? Sannsynligvis ikke. Det er lov å håpe. Multi-kill. Ja, ja. Se på han, ja. Takk skal du ha. Det var hyggelig. Skal vi se. Jeg tror jeg burde bruke shoppen litt mer, og så liksom benytte meg mer av de hjelpemidlene jeg har. Bomber! Det er alltid kjekt å ha, vet du. Jeg kan jo ikke gå inn i shoppen uten å bli skutt på. Så ja. Location. Du kan jo på en måte si at det er shopkeeperen sin skyld når han plasserer sin butikk. Når han plasserer sitt handelssted på denne måten, så er det jo de hans skyld. Vil nå jeg påstå da. Sånn. 3, 2, 1. Kødder du? Det går jo ikke. Don't try this at home, kids. Eller faktisk gjør det, for det er ganske bra spill. Ja da. I'm out. Jeg følte jeg veldig kul, jeg må innrømme det. Nå har jeg 22.000, så nå burde jeg virkelig handle litt ting her nå. Uff da, stikk. Ok. Nei! Den rekker vi også. Nei! Faen, Mathias! Jeg har ikke helt fått teken enda. Jeg skal tippe sånn... Gå vekk! Sånn... Nei, jeg skal ha den! Innen episode 8. Jeg skal tippe da sånn 8 episoder før jeg finner teken på det greiene her. Fordi det er liksom en egen sånn tek du må få. Du må liksom få teken på det. Det er veldig vanskelig å beskrive hvordan man blir god i Spelunky, men... Du må på en måte bare kjøre på. Det gjør det ikke noe enklere å måtte prate mens jeg spiller. Det gjør det ikke. Spike shoes. Det gjør at jeg kan henge på ting, er det ikke det? Nei. Kom hit. Død. Nei, nå! Makan! Hallo! Det er bare uflaks. Herregud. Det der så jeg ikke komme heller. Jeg ser deg, ja. Faen. Kan jeg legge han opp på det? She seems pleased with you. Well, thank you. Oi. Jeg glemte å sette i gang 10 år, faktisk. Sånn, ok. Så, oi, uff da. Oi da. Det skal ikke være lett. Oi! Det var ikke meningen. Det som er veldig fint når du har tilfeldig genererte nivåer er at du får veldig mange wow-øyeblikk. Hvis Spelunky eksisterte når jeg gikk på ungdomsskolen eller barneskolen, så hadde det vært en sånn typisk øyeblikk hvor vi samles i friminutta, og så pratet vi om hva slags øyeblikk vi hadde hatt dagen før i Spelunky. Jeg kjenner at det å vokse opp med Spelunky, det hadde vært jævlig tøft. Det er et veldig sånn øyeblikksspill. Du kan på mange måter si at Spelunky er et mer personlig spill enn det er veldig mange andre spill. Det tror jeg man kan si. Oi, det så jeg ikke. Nå så jeg det. Kom hit da. Kom hit da. Sånn. Der var du, ja. Hei. Hei, baby. Men hvor er utgangen? Der, ja. Skal vi se. Det tør jeg ikke. Så da ser vi en bombe her i stedet. Oi. Nice. Skal vi se. Du kan ligge der. Så plukker opp huet. Slipper det, så pila går ut. Plukker opp dama. Went to the egg. Ikke enda. Ok. Bruker vi dama som våpen. Bam. Sånn, hent litt gull. Ta med kista. Kan vi ta med den? Det kan vi ikke. Mange skorpioner skal være nå.
Jeg liker de sånn generelt. Jeg liker et skorpioner på generell basis. Oi, proppfullt av fiender i dag. Amen. Haha. You dead. Yay. Verden 2. Jeg skal ha et personlig mål nå. I løpet av denne episoden her, så skal dere få se verden nummer 3. Ok. Nå har jeg flaks. Her er vi en bie. De er de mest irriterende skapningene, tror jeg, i hele Spelunky. Oi da. Den er etter meg. Ok. Det gikk bra. Oh, herregud. Oi. Oh, det er en. Så du det? Så du det? Oh, herregud. Hvorfor gjør du sånn, Mattis? Oi. Ja, ja. Greit nok. Der er utgangen. Vi går dit med en gang. Målet er å vise dere verden 3. For jeg tror det er isverden, hvis jeg ikke husker helt feil. Åh, det var nesten det. Jeg ser det en farlig fisk der. Er det det? Nei, det er en smaragd, det er det. Slipper en bom... Vi har ingen bomber. Ok. Hvordan skal vi klare det her da? Så, herregud. Nei, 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 nei. Der så du apen. Møkkeapen. Ok, det er nå jeg begynner å kjenne at det er superintenst. Oi, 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 oi. Rolig, rolig. Nei, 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 nei. Nei, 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 nei. Nei, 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 nei. Nei! Å, herregud, gi deg. Slutt. Nei, Mathis! Nei! Jeg vil jo bare klare dette jævla spillet. Er det mulig? Jeg blir så sint. Jeg kaster en stein i hodet meg selv, sånn da. Jeg kikker, jeg får ikke til noen ting. Mitt liv er en kamp. Og tilværelsen, kampen for tilværelsen, farmen. Livet mitt er så hardt, så farmen ble basert på det. Little known fact, farmen ble basert på min personlighet. Fordi livet mitt er en kamp for tilværelsen. Ok, finn utgangen fort som fy. Fant den trygt. Åh, herregud. Nice. Nice job, Scorpo. Right. Ok, hvis det er en ting jeg kunne endre med Spelunky, så er det å fjerne det tullet som er det her, altså. De mørke banene er jo bare så bullshit. Og det er ikke en morsom tilleggsting i det hele tatt, liksom. Nei, vi fjerner den her, vi. Ikke vits å ha det. Ok, jeg hørte flaggemus. Der var du. Nei. Fy faen. Jeg vil ha den hagla. Jeg vil ha den hagla. Det vil jeg gjerne fortsette å ha, jeg. Takk. Wow, det er mirakel. Jeg kom meg gjennom i mørket i jungelverden. Det er ikke dårlig. Det tror jeg. Det er ikke ofte man opplever. Farlig. De hiver deg så... Oi. Ja, ja. Rett nok. Ok, det var meningen, men... Det var jo så mye enklere med den shotgunnen her. Herregud. Dritbra. Faen så god det er, Mathis. Dritbra. Nå kommer jeg meg, vet du. Nå kommer jeg meg til utgangen. Nå kommer jeg til! Oi. Dei så jeg ikke. Hæ? Hvor er utgangen? Hvor i all... Mattis! Herregud, kødder du med meg?